Oi, her var det fint. Her kan vi bygge en hytte. Vi kan ikke bygge hytte her. Da ødelegger man jo hele stedet. Nei, vi bygger sånn at den passer inn. Kanskje liksom opp fra bakken. Her kan vi jo stue med et kjempestort vindu. Og så kan vi ha to dører. En der og en der. Og så er det lekerom. Eller nei, en hems. Det er ikke strøm her engang. Hva mener du? Vi har masse strøm fra sola. Og så må det være sånn at du ikke trenger å male hele tiden, pappa. Men like oss ved, det er jo bra da. Nå skal dette bli en veldig stor hytte da. Nei, den må være liten. Akkurat passe stor. Jeg tror lillebror har et veldig godt poeng, jeg. Jeg tror dette kunne blitt en veldig fin liten hytte.